God dag, jeg heter Tor, jeg kommer fra Norge, fra Tromsø. Og i denne videoen så skal jeg bare snakke norsk til deg, og jeg vil forklare hvem jeg er. Du har kanskje sett på meg tidligere på YouTube og på sosiale medier, og nå tenkte jeg å starte på nytt på YouTube her med deg, der jeg bare snakker norsk og har en veldig enkel samtale. Jeg kommer til å ha undertekster i denne videoen, så trykk på undertekstene til denne videoen. Jeg kommer også til å laste opp alle videoene fremover på Spotify, så du kan laste ned der. Dette er en podcast, rett og slett. Du skal høre på meg snakke norsk, og jeg kommer ikke til å snakke engelsk, så dette er en veldig god sjanse for deg til å bare øve på lytting. Og høre på meg når jeg snakker om forskjellige ting som kanskje er interessante eller uinteressante. Det spørs hva du liker å høre på. Og hvis du har noen forslag til hva jeg skal snakke om, så skriv i kommentarene, så vil jeg gjerne diskutere dette i neste video. Jeg vil forsøke å ha en video hver uke, men det kan vi få se. Jeg får håpe på det. Og ja, jeg skal gjøre mitt beste til å være mer og ha videoer her ofte. Sånn at du kan øve på norsk også her, og ha litt lengre videoer å høre på. Kanskje høre på i bakgrunnen mens du lager mat, kanskje du kjører bil, kanskje du går en tur, kanskje du spaserer, kanskje du sitter i bussen. Hva enn du gjør, så vil dette være en nyttig kilde for deg å bruke for å bare lytte. Så i denne videoen så tenkte jeg bare å snakke om hvem jeg er. Så jeg er jo da Tor. Jeg kommer fra Tromsø. Jeg kan snakke med Tromsø-dialekt egentlig. Jeg har en dialekt som er nordnorsk, kommer fra Tromsø, men i alle mine videoer så snakker jeg egentlig med bokmål, eller Oslo-dialekt. Jeg snakker slik, og jeg vil bare si til deg at jeg i virkelige livet mitt så vil jeg snakke med Tromsø-dialekt. Det er ikke så normalt å prate med en Oslo-dialekt hvis jeg ikke kommer derfra, spesielt hvis jeg snakker med andre nordmenn. Grunnen er at dialekt er en identitet. Det er veldig viktig å bevare din identitet. Og hvis du prøver å etterligne noen andre sin dialekt, så er det på en måte en slags hån til deres dialekt, eller deres identitet. Det er litt flaut, du føler at din identitet blir litt ødelagt ved å ikke bruke din egen dialekt når du snakker, rett og slett. Ja, så sånn er det. Og ja, uansett om meg selv, jeg har vært født og oppvokst i Tromsø. Jeg har bodd der i 20 år. Etter det så har jeg reist rundt omkring. Jeg var i Nepal, jeg var i Madrid faktisk, i Tsjekkia, i Praha. Men det som er mest interessant er jo det at jeg var i Madrid i 1 år, og det var faktisk der jeg fant ut at jeg har lyst til å undervise norsk. Hvorfor det? Grunnen er det at jeg dro til Madrid i 2017-2018 for å undervise engelsk, for å få en litt endring i min hverdag. Og da fant jeg ut at etter å ha vært der i cirka 6 måneder, at jeg ønsker å undervise mitt eget språk. Og da fant jeg en elev som faktisk var interessert i å lære norsk i Madrid, og vi begynte å ha norsktimer i en kafé. Og det var kjempeartig. Jeg synes det var så gøy. Så fikk jeg en ny elev som ville lære seg norsk, og jeg fant ut at dette var så morsomt at jeg må fortsette. Og så dro jeg hjem tilbake til Norge, og så begynte jeg å undervise på kveldene på norsk. En og en elev. Det meste var jo da online.
Og det var så artig. Jeg fikk kjempemange elever. Det var veldig vanskelig på starten å undervise, men etter 1, 2, 3 år så ble jeg flinkere og flinkere til å undervise norsk. Og ja, og nå er jo det da, det er 2026, og det er jo da 8 år siden jeg begynte å undervise norsk, nesten. Og så jeg har veldig mye erfaring med å undervise. Og det er så artig. Og nå har jeg da en stor sosial medieplattform på Instagram, på YouTube, TikTok og Facebook rundt omkring. Og jeg har veldig mange elever som da tar mine ferdig opptatte kurs. Jeg har også litt privatundervisning, som er veldig artig fortsatt. Jeg må fortsatt undervise privat. Så det er mye som skjer for tiden. Så det er veldig artig, og nå har jeg da et kontor der jeg kan fokusere mer på prosjekt og lage videoer der jeg kan snakke med deg her. Ja, så det er da litt om meg. Jeg håper det var litt interessant. Ja, men jeg skal innrømme at jeg personlig er ikke en veldig interessant person. Jeg er ganske kjedelig. Kanskje jeg er litt morsom på videoene. Jeg lager litt morsomme sketsjer. Men egentlig er jeg ikke sånn kjempeinteressant. Men jeg prøver å være artig ved å ha litt humor i hverdagen. Jeg prøver å ha det gøy. Og ja, sånn er det. Nå tenkte jeg å slutte å fokusere på meg, og heller fokusere på deg. Hvem er du? Du som ser på nå, eller lytter til det jeg snakker om. Hvis du klarte å høre på meg de siste minuttene, de siste 5 minuttene, bravo. Hva er det som er spesielt med deg? Så jeg har jo veldig mange elever som har lært seg norsk, og det er veldig variert hvem som lærer, og hvilket nivå de er på. Så det er forskjellige personer. Det er jo folk som kommer fra USA, folk som ønsker å få mer tilknytning til sin slekt som har vært i Norge. Som du kanskje vet, så har det vært veldig mye utflytning fra Norge til USA de siste 200 årene. Cirka 800 000 har flyttet til USA, veldig mange. De andre som trenger å lære seg norsk er jo da de som bor i Norge, som da er innvandrere. Dette kan være de som kanskje de tar noen kurs på voksenopplæring allerede fra kommunen, eller du studerer på universitetet, og så finner du ut at jeg trenger litt ekstra læring. Jeg trenger å lære litt mer norsk fra noen eksterne, som da er meg, og da kommer folk til meg og ønsker å lære seg norsk, så jeg er veldig glad for at du ønsker å gjøre det. Og det er veldig mange som følger meg her jeg bor jo da i Bergen. Veldig mange følger meg her. Og det som er litt artig er at folk kjenner meg igjen i byen, og de sier av og til hei til meg i byen. Så det er veldig artig å se at det er innvandrere i min egen by som trenger å lære seg norsk, og følger forskjellige kontoer og følger forskjellige ressurser for å lære seg norsk. Så det er jo da de. Noen andre som ønsker å lære seg norsk er det kanskje du som bare ønsker å lære fordi det er morsomt. Kanskje det er gøy å lære norsk. Det er jo også en veldig god grunn for å lære seg. Det er jo nesten enda bedre hvis du bare ønsker å ha det artig når du lærer. Fordi så klart, å lære et nytt språk tar veldig mye tid. Jeg vet fra erfaring at det kan være frustrerende iblant. Det kan være at du treffer en vegg, du klarer ikke å komme deg videre. Du bare føler at hva er poenget? Hvorfor gidder jeg å gjøre dette? Og det er veldig vanlig hos de fleste elevene. Men hvis du har det gøy å lære norsk, kanskje du liker TV-serier fra Norge, kanskje du liker naturen her, du liker å reise til Norge. Du synes kanskje at vi er spesielle folk som bare spiser vafler og brunost og pølse i brød. Det er en veldig artig kultur. Så det er fantastisk. Jeg er veldig glad på dine vegne. Så det er jo så klart dem. Men de som for ofte kommer er altså de som må lære seg norsk for å få seg jobb.
for å integrere seg i Norge, for å studere her, for å bli mer kjent med sine venner og familie som bor i Norge. Kanskje du har innvandret til Norge gjennom familieinnvandring, og da trenger du å lære deg språket for å faktisk rett og slett integrere deg her. Og det er jo ganske vanlig situasjon hos mange. Det kan være at du har giftet deg med nordmann, kanskje du har kommet hit fordi du har familie som bor i Norge, og du får komme til Norge, så er det veldig viktig å integrere seg. Fordi, ja, det jeg skal være helt ærlig å si er at innvandringspolitikken i Europa endrer seg veldig mye, og derfor er det veldig viktig å lære seg et språk for å få seg jobber, for å faktisk få oppholdstillatelse her. Og oppholdstillatelse er noe du får som gjør at du kan bo her lenger. Dette gjelder jo særlig hvis du ikke kommer fra Europa. Hvis du kommer fra utenfor Europa, Asia, Amerika, noen andre land, så kan det være slik at du trenger å få visum for å få oppholdstillatelse. Og det er noe som endrer seg stadig vekk her i Europa, og det er viktig å holde følge med dette ved å lære seg språket i Norge. Sånn er det. Så tenkte jeg egentlig bare å avslutte denne videoen med å snakke om hvordan du kan bli god i norsk. Dette er et godt spørsmål. Hvordan bli bedre i norsk? Det er et sånn veldig klassisk spørsmål jeg får fra folk som trenger å lære seg norsk. De er frustrerte, de tenker, jeg kommer meg ikke videre, hvordan gjør jeg dette? Og mine beste tips er da å finne din måte som er best å lære norsk på, språk. Er du en person som må få motivasjon for å komme deg inn i klasserommet? Kanskje du er en person som må være i et klasserom for å lære norsk. Du klarer ikke å sitte alene og jobbe. Du må være med noen andre for å snakke, for å øve, og du sliter veldig med å jobbe alene. Da kan det være et tips å enten finne gruppeleksjoner i din kommune. Du kan se om det er privatundervisning i nærheten. Da kan du jo kontakte meg hvis du vil. Du kan også kontakte meg hvis du trenger gruppeleksjoner, så klart. Uansett, da kan det være et tips at du gjør det. Hvis du er en person som klarer å lære norsk alene, så kan du jo bruke massevis av ressurser. Da vil jeg foreslå at du for eksempel laster ned apper som Duolingo, eller Pimsleur, eller Memrise, eller andre apper som på en måte er som spill, der du spiller språk. Og hvis du gjør det kanskje 10-15 minutter per dag, så er det et stort pluss. Noe å være verdt å merke er at når du driver med Duolingo, så er det kjempefint at du gjør det, fordi da varmer du opp språket ditt. Men det kan være at du sliter med å komme over et visst platå når du er på slike apper. Fordi det er av og til sånn at hvis apper prøver å holde deg på et nivå, og kanskje det er vanskelig å finne ut nøyaktig hvor du ligger, og det er som et spill, ikke sant? Så det er veldig vanskelig å komme seg videre langt hvis man ikke skjønner hvordan man bruker slike apper. Noen er kjempeflinke til dem, men andre tar det ikke så seriøst. De bare trykker feil, rett. Ja. Men da vil jeg foreslå at du ser på forskjellige videoer, sånn som på YouTube. Du ser på ressurser her. Du kan se på forskjellige videoer du kan søke på. Du kan følge med på podcasts, sånn som denne kanalen. Jeg har jo også mange videoer i min YouTube-kanal, følg der. Så har du masse podcaster på NRK. Hvis du bor i Norge, kan du gå på NRK. Der er massevis av radio. Du kan også se på forskjellige videoer og serier og filmer på NRK. Og det er gratis hvis du bor i Norge. Og du kan også finne massevis av ressurser av podcaster på Spotify. Du kan finne hvis du søker på Google podcast, så finner du. Og dette forbedrer lytting.
lytting. Og det som å tenke på det at når du lytter, så bruker du en muskel. Hvis du ser på TV og lytter og ser på, så bruker du 2 muskler. Du ser og du lytter, så du bruker 50-50, ikke sant? Av 50% av dine muskler der. Og da kan det være at du ikke øver like mye på lytting, fordi du ser hva de gjør, så du kan gjette hva de sier, selv om du ikke forstår. Så derfor podcast veldig effektivt for å øve på lytting, selv om det kan være veldig frustrerende at du ikke forstår hva de snakker om. Så det kan jeg skjønne. Et annet tips så klart å finne noen kurs på nettet. Jeg har jo kurs tilgjengelig hvis du interessert. Og det kan du gjøre hvis du ønsker å ha fremgang, hvis du vil ha struktur for å lære deg språket. Så det tips for å gjøre det. Ja, det det mine tips for å bli god i norsk, og det det jeg har på hjertet i dag. Jeg skal innrømme at det å snakke sånn her litt sånn uvant for meg i lang tid, men i de fremtidige videoene vil jeg bli flinkere å gjøre det. Og jeg håper dette var en nyttig video for deg, og at du ønsker å høre på videre. Og ja, jeg gleder meg til å høre hva dere sier i kommentarfeltet, og at kanskje noen har sett på videoen, og det ville vært artig. Og ja, jeg ønsker deg en flott dag videre, og jeg gleder meg til å se deg igjen. Vi snakkes senere. På gjensyn.